Hei, jeg trenger hjelp med sykkelen min. Hei, jeg trenger hjelp med sykkelen min. Hei, ja, selvfølgelig. Hva er problemet? Hei, ja, selvfølgelig. Hva er problemet? Bremsene virker ikke bra. Bremsene virker ikke bra. Ok, kan jeg se på sykkelen? Ok, kan jeg se på sykkelen? Ja, den står utenfor. Ja, den står utenfor. Bra, jeg sjekker den nå. Bra, jeg sjekker den nå. Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Kanskje 10 minutter? Kanskje 10 minutter? Takk skal du ha. Takk skal du ha. Vær så god, vent her, vær så snill. Vær så god, vent her, vær så snill. Greit, jeg venter. Greit, jeg venter. Perfekt, jeg er straks tilbake. Perfekt, jeg er straks tilbake. Sykkelen din har et problem. Sykkelen din har et problem. Å nei, hva er det? Å nei, hva er det? Bremsene er veldig gamle. Bremsene er veldig gamle. Kan du fikse dem? Kan du fikse dem? Ja, det kan jeg, men det koster litt. Ja, det kan jeg, men det koster litt. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 400 kroner. 400 kroner. Ok, når er sykkelen ferdig? Ok, når er sykkelen ferdig? I morgen ettermiddag? I morgen ettermiddag? Bra, kan jeg hente den klokka 3? Bra, kan jeg hente den klokka 3? Ja, det passer perfekt. Ja, det passer perfekt. Takk, vi ses i morgen. Takk, vi ses i morgen. God morgen, jeg har punktering. God morgen, jeg har punktering. God morgen? Å, det er kjedelig. God morgen? Å, det er kjedelig. Ja, veldig kjedelig. Kan du hjelpe meg? Ja, veldig kjedelig. Kan du hjelpe meg? Selvfølgelig. Har du sykkelen med deg? Selvfølgelig. Har du sykkelen med deg? Ja, den er her. Ja, den er her. La meg se. Ja, du har punktering. La meg se. Ja, du har punktering. Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Bare 15 minutter. Bare 15 minutter. Så fort. Det er bra. Så fort. Det er bra. Ja, det er et enkelt problem. Ja, det er et enkelt problem. Hva koster det? Hva koster det? 150 kroner. 150 kroner. Hei, jeg vil kjøpe en ny sykkel. Hei, jeg vil kjøpe en ny sykkel. Hei, veldig bra. Hvilken type? Hei, veldig bra. Hvilken type? Jeg vet ikke. Kanskje en bysykkel? Jeg vet ikke. Kanskje en bysykkel? Bysykler er populære her. Bysykler er populære her. Hvor mye koster de? Hvor mye koster de? Fra 3000 til 8000 kroner. Fra 3000 til 8000 kroner. Kan jeg prøve en? Kan jeg prøve en? Ja, kom med meg. Denne er fin. Ja, kom med meg. Denne er fin. Den er veldig pen. Den er veldig pen. Og den er komfortabel. Og den er komfortabel. Jeg liker den. Jeg tar den. Jeg liker den. Jeg tar den. Utmerket. Vi fikser papirene. Utmerket. Vi fikser papirene. Jeg hentet sykkelen i går. Jeg hentet sykkelen i går. Ja, jeg husker. Er alt bra?
Ja, jeg husker. Er alt bra? Ja, bremsene virker perfekt nå. Ja, bremsene virker perfekt nå. Så fint. Jeg er glad. Så fint. Jeg er glad. Du gjør god jobb. Du gjør god jobb. Takk, det er hyggelig å høre. Takk, det er hyggelig å høre. Jeg kommer tilbake neste gang. Jeg kommer tilbake neste gang. Takk skal du ha. Det er bra. Takk skal du ha. Det er bra. Har du et kort? Har du et kort? Ja, vær så god. Her er det. Ja, vær så god. Her er det. Perfekt. Ha en fin dag. Perfekt. Ha en fin dag. Takk. Du også. Takk. Du også. Unnskyld, skjeden på sykkelen min er løs. Unnskyld, skjeden på sykkelen min er løs. Ok, la meg se på den. Ok, la meg se på den. Det begynte i går. Det begynte i går. Jeg forstår. Sykkelen er gammel. Jeg forstår. Sykkelen er gammel. Ja, 5 år gammel. Ja, 5 år gammel. Da trenger du kanskje en ny kjede. Da trenger du kanskje en ny kjede. Hvor mye koster det? Hvor mye koster det? 250 kroner. 250 kroner. Greit. Kan du fikse den i dag? Greit. Kan du fikse den i dag? Ja, det tar 30 minutter. Ja, det tar 30 minutter. Bra. Jeg venter her. Bra. Jeg venter her. Perfekt, jeg starter nå. Perfekt, jeg starter nå. Hei, sykkelen min trenger service. Hei, sykkelen min trenger service. Hei, når hadde den sist service? Hei, når hadde den sist service? For 1 år siden. For 1 år siden. Da er det på tide. Da er det på tide. Ja, jeg sykler mye. Ja, jeg sykler mye. Hvor ofte sykler du? Hvor ofte sykler du? Hver dag til jobben. Hver dag til jobben. Da trenger sykkelen god service. Da trenger sykkelen god service. Hvor mye koster full service? Hvor mye koster full service? 500 kroner. 500 kroner. Ok, når kan du gjøre det? Ok, når kan du gjøre det? I neste uke. Mandag eller tirsdag. I neste uke. Mandag eller tirsdag. Salen på sykkelen er ubehagelig. Salen på sykkelen er ubehagelig. Kanskje den er for høy eller lav? Kanskje den er for høy eller lav? Jeg tror den er for høy. Jeg tror den er for høy. Kom, jeg justerer den nå. Kom, jeg justerer den nå. Takk, det er snilt av deg. Takk, det er snilt av deg. Vær så god, prøv nå. Vær så god, prøv nå. Ja, det er mye bedre. Ja, det er mye bedre. Bra, er høyden god nå? Bra, er høyden god nå? Ja, perfekt. Hva koster det? Ja, perfekt. Hva koster det? Ingenting, det er gratis. Ingenting, det er gratis. Virkelig, takk så mye. Virkelig, takk så mye. Bare hyggelig, god tur. Bare hyggelig, god tur. Lyset foran virker ikke. Lyset foran virker ikke. Ok, er batteriet tomt? Ok, er batteriet tomt?
Jeg vet ikke, kanskje? Jeg vet ikke, kanskje? La meg se. Ja, batteriet er dødt. La meg se. Ja, batteriet er dødt. Har du nye batterier? Har du nye batterier? Ja, vi har mange her. Ja, vi har mange her. Hva koster de? Hva koster de? 80 kroner for 2. 80 kroner for 2. Greit, jeg tar 2. Greit, jeg tar 2. Her er de. Jeg setter dem inn. Her er de. Jeg setter dem inn. Takk, virker lyset nå? Takk, virker lyset nå? Ja, det lyser godt. Ja, det lyser godt. Jeg trenger en god lås. Jeg trenger en god lås. Ja, det er viktig. Hvor bor du? Ja, det er viktig. Hvor bor du? I sentrum av Oslo. I sentrum av Oslo. Da trenger du en sterk lås. Da trenger du en sterk lås. Hvilken anbefaler du? Hvilken anbefaler du? Denne her er veldig god. Denne her er veldig god. Hvor mye koster den? Hvor mye koster den? 450 kroner. 450 kroner. Det er dyrt. Det er dyrt. Ja, men den er trygg. Ja, men den er trygg. Ok, jeg tar den. Bedre trygg enn lei seg. Ok, jeg tar den. Bedre trygg enn lei seg. Helt riktig. God investering. Helt riktig. God investering. Bakhjulet roterer ikke godt. Bakhjulet roterer ikke godt. Når startet dette? Når startet dette? For 3 dager siden. For 3 dager siden. La meg se det. Ja, det er stift. La meg se det. Ja, det er stift. Hva er problemet? Hva er problemet? Lageret er ødelagt. Lageret er ødelagt. Kan du reparere det? Kan du reparere det? Ja, men det tar 2 dager. Ja, men det tar 2 dager. Hvorfor så lenge? Hvorfor så lenge? Jeg må bestille deler. Jeg må bestille deler. Ok, hvor mye koster det? Ok, hvor mye koster det? 350 kroner. 350 kroner. Girene på sykkelen skifter ikke. Girene på sykkelen skifter ikke. Å, det høres ikke bra ut. Å, det høres ikke bra ut. Nei, det er veldig irriterende. Nei, det er veldig irriterende. Hvor lenge har dette vært problemet? Hvor lenge har dette vært problemet? Siden i forrige uke. Siden i forrige uke. Ok, jeg må justere kablene. Ok, jeg må justere kablene. Er det vanskelig? Er det vanskelig? Nei, ganske enkelt faktisk. Nei, ganske enkelt faktisk. Hvor lang tid tar det? Hvor lang tid tar det? Kanskje 20 minutter? Kanskje 20 minutter? Perfekt. Hva koster det? Perfekt. Hva koster det? Bare 100 kroner. Bare 100 kroner. Jeg vil ha en kurv på sykkelen. Jeg vil ha en kurv på sykkelen. Ja, vi har flere typer her. Ja, vi har flere typer her. Hvilken er best? Hvilken er best?
Denne er populær og sterk. Denne er populær og sterk. Den ser fin ut. Passer den min sykkel? Den ser fin ut. Passer den min sykkel? Ja, den passer de fleste sykler. Ja, den passer de fleste sykler. Kan du montere den nå? Kan du montere den nå? Ja, det tar 10 minutter. Ja, det tar 10 minutter. Bra. Hva er totalprisen? Bra. Hva er totalprisen? Kurven koster 200. Montering er gratis. Kurven koster 200. Montering er gratis. Takk, det er en god pris. Takk, det er en god pris. Ja, det er et godt tilbud. Ja, det er et godt tilbud. Bjella på sykkelen er ødelagt. Bjella på sykkelen er ødelagt. Trenger du en ny? Trenger du en ny? Ja, har du noen? Ja, har du noen? Ja, vi har mange forskjellige. Ja, vi har mange forskjellige. Hvilken er høyest? Hvilken er høyest? Denne røde her er veldig høy. Denne røde her er veldig høy. Og denne blå? Og denne blå? Den er fin, men litt stille. Den er fin, men litt stille. Jeg tar den røde. Jeg sykler mye i byen. Jeg tar den røde. Jeg sykler mye i byen. Smart valg. Den koster 50 kroner. Smart valg. Den koster 50 kroner. Perfekt. Kan du sette den på? Perfekt. Kan du sette den på? Selvfølgelig, det tar 2 minutter. Selvfølgelig, det tar 2 minutter. Vinteren kommer snart. Hva trenger sykkelen? Vinteren kommer snart. Hva trenger sykkelen? God service og kanskje vinterdekk. God service og kanskje vinterdekk. Vinterdekk? Hva er det? Vinterdekk? Hva er det? Spesielle dekk for snø og is. Spesielle dekk for snø og is. Å, det høres nyttig ut. Å, det høres nyttig ut. Ja, de er veldig trygge. Ja, de er veldig trygge. Hvor mye koster de? Hvor mye koster de? 500 kroner for 2. 500 kroner for 2. Ok, jeg bestiller dem. Ok, jeg bestiller dem. Bra. Og service også? Bra. Og service også? Ja, full service, takk. Ja, full service, takk. Perfekt. Alt er klart på fredag. Perfekt. Alt er klart på fredag.